vær så god, Lili. Tusen takk. Glad for å se så mange flotte folk i dag. Jeg skal presentere litt i dag hvordan jeg har betalt skatt for sexarbeid. Og da mener jeg bestemt salg av sex. Jeg har også drevet med noe filming, men det er hovedsakelig salg av sex som det har vært veldig mye spørsmål rundt. Og folk har lurt på, må jeg egentlig betale skatt? Hvordan gjør man det? Så jeg skal bare ta litt om hvordan jeg har valgt å gjøre det. Og så skal vi få supplert litt med våre litt mer økonomiske tekniske eksperter etterpå. Så ja, det er som sagt lov å stille spørsmål underveis eller etterpå. Skal jeg tenke på at vi kjører i gang, ja. Sorry, Lili. Ja. Men for at disse skal høre, så må du ha denne nærmere deg. Problem. Ok, det er ikke den du har tatt lyd fra, da? Det kan det godt være. Ja. Skal vi se. Ok, hvis du prøver da. Ok, litt sånn teknisk issues, men jeg skal prøve å rope. Uten å rope. yes. Høres det bedre ut her, eller? Er det bedre å høre folk meg nå? Hallo? det er flere som hører, så jeg tror kanskje noen har litt problemer med sine egne innstillinger. Ja, ok. Ok, da, ja. Uansett, dette blir tatt opp på et separat kamera, så hvis noen ønsker den videofilen senere, så kan vi ordne det. Jeg har delt litt sånn fysisk materiell, som folk kanskje har fått med seg. Det er litt sånn eksempel på hvordan jeg har valgt å organisere det og føre det opp, for litt som jeg skal komme inn på, at du sparer veldig mye tid ved å ta vare på tall. Hvis noen vil gå dypere inn i det, så ligger egentlig hele vennskapet mitt tilgjengelig her. Så man kan si at jeg slår Donald Trump på det, at jeg viser faktisk skatten min. men litt sånn praktisk som vi skal igjennom i dag. Først skal jeg ha litt sånn hvorfor skatt er relevant for oss som selger sex. Det har vært litt sånn diskusjon om det. Jeg skal ha litt sånn eksempel på hvordan jeg har valgt å organisere det hele, med tanke på inntekter, utgifter, hele røkla. Vi skal innom hvordan man fører inn personlig satt. Hvor alt det her skal inn når du har tallene. Jeg skal ta et eksempel på hvordan jeg har valgt å registrere merverdiavgift. For det er også et stort spørsmål. Skal vi betale merverdiavgift? Jeg har valgt å gjøre det, for ikke å gjøre skatteetaten sur og krangle med meg. Så skal vi ta noen tips til hvordan du gjør det her mer overkommelig. For jeg har brent meg litt et par ganger på at jeg har ventet litt for lenge med å ta det, og så er det en stor økt på slutten av året. Det er ikke noe gøy. Så jeg må ta et tips på hvordan du skjærer ned på det. Og så blir det som sagt proffrunde med det lille ekspertpanelet vårt. Og så legger vi opp til en liten spørsmålsrunde, og da blir både Zoom og opptak slått av, sånn at alle kan snakke fritt uten å være redd for å bli halta som noe, eller bli stemplet som noe. Og så etter det skrur vi på Zoom-linken igjen, når alle spørsmålene er ferdige, som vi føler i hvert fall. Og så tar vi spørsmål som er stilt i salen opp for Zoom-deltakere. Da skrur vi også på opptak igjen, sånn at det blir tilgjengelig for senere også.
Så tenker jeg vi bare fyrer av. Litt om ja, hvorfor vi skal være med på salgsskatt. Velferdsskatten er skatten som vi betaler, er litt er, artig ja, med at den er med på å finansiere sånne artige ting som sykehus, transport, NAV-hjelp for folk som trenger det. Det skoler og andre fine ting, som for eksempel prosenteret. Skatten vår er med på å finansiere prosenteret, så det er jo litt deilig å vite at man er med på å betale for det. Og så er det så ofte sånn at hvis du ikke betaler skatt, så jeg gikk i hvert fall rundt og hadde en tom stein i magen. At det var vel, ja, det er skremmende å vite at potensielt skatteetaten kan komme og skjønnsligne deg senere. Så den der indre freden som det gir deg, det er grunn nok til å betale skatt for meg. Altså. Samtidig som at det gjør det lettere å få lån, få leie og ha økonomiske forhold med folk som du trenger det. De vil lettere samarbeide med deg hvis du kan vise til skattbare inntekter, rett og slett. Så er også skattepengene en liten investering til når vi alle skal bli gamle en gang. Så en gang i livet kommer du til å bli så syk at du ikke har muligheten til å selge sex, da er det greit å ha rett på sykepenger. Det skal du ha krav på når du betaler skatt for det. Og så er det selvsagt pensjon er også greit å ha i utenfor av livet. Så er det en sånn liten ting som jeg virkelig hadde lyst til å svinge på, som var litt diskusjoner vi skulle ta med, men at det å betale skatt, det er faktisk med å hjelpe sexarbeiderbevegelsen, for det hjelper oss å jobbe fram flere rettigheter for oss. Og vi skjønner helt ærlig talt at mange, hvorfor mange ikke betaler skatt på det. Det er veldig mange som ikke har råd, ikke har mulighet, rett og slett, og vi, tror meg, vi skjønner det. Vi vil bare formidle det at ved å vise til skattbare inntekt av sexarbeid, så gjør dere at vi kan poengtere det for folk som for folk i for eksempel kommentarfelt eller fra feministbevegelsen som ofte sier at ja, men de betaler jo ikke skatt. Se på de skattesnykterne. Dere er med på å hjelpe oss når vi kan vise til at sexarbeidere betaler skatt. Men vi skjønner altså hvorfor ikke mange har muligheten til det, altså. Det er bare å si. Når er det du skal begynne å betale? Når betaler du skatt for sexarbeid? Det er litt når du begynner å tjene opp i når du begynner å tjene opp litt. Så når det er, hvis det er sånn engangstilfelle småbeløp, så er det ikke mye vits å betale skatt, sånn som jeg har lest reglene i hvert fall. Men når det gikk over et visst beløp, så valgte jeg å begynne å betale skatt, bare for å være sikker på det, for det var over et visst punkt så følte jeg at nå burde jeg begynne å betale skatt for det. Det her er litt sånn regler for som jeg har sånn som jeg har lest i hvert fall, at hvis du går i profitt over tid, så skal du betale skatt på det. Og når det er sånn her åpenbart at det her er business, for det kan være en sånn fritidskink. Det er mange som har en fritidskink å tenne på og leke at de er sexarbeidere og få betalt for det. Det er helt kurant det, men det er ikke da du skal betale skatt på det, som jeg leser det i hvert fall. Ta alt jeg sier med en liten klippe sak, for jeg er ikke eksperten her, men dette er sånn som jeg har valgt å gjøre det, og
det har blitt godtatt av skattemyndighetene, da burde det være greit nok for dere også. Ja. Og da betaler du en forhånd. Da, når du skatter av sexarbeid, så betaler du en forhånd. Så forhåndsbetaler du skatt 4 ganger i år. Så bare verdt å merke seg at 4 ganger i år får du en stor skattere. Så det sånn som det funker. Og hva med merverdiavgift da? Skal vi betale merverdiavgift? Vel, det et hett debattema. Vi har folk som sier at vi ikke skal det. Vi har folk som sier at jo, det skal vi. Jeg har valgt å betale. Bare for å være sikker. Bare fordi at jeg gidder ikke å krangle med myndighetene. Jeg gidder ikke å risikere å bli skjønnslignet. Så jeg har gjort det i hvert fall. Men ja, hvis vi sier at vi skal betale merverdiavgift etter et visst punkt, så er det standard merverdiavgift i regel som gjelder. Da er det da er det fra med første kunde som det kalenderåret som gir deg omsetning over 50 000. Og så er det 25%. Så du betaler 6 ganger i året. Etterskuddsvis. Kan sikkert ekspertpanelet ta mer om. Så nå som det tatt opp, hvor i helvete begynner vi? Vel, organisere alt. Om du har masse tall, så hjelper ikke det hvis det bare et eneste stort rot. Så samle opp alle du har så langt. Bare noter ned alt. Noter ned det du tjener. Rundt i salen også, så har vi ark der jeg har lagt eksempel på hvordan jeg har gjort det. Og disse filene kommer jeg til å offentliggjøre på nettet også. For de er også med meg på Zoom. Så samle det så langt, og beregn hvordan du tror skatten vil se ut. Også husk at du har kun skatt på det som er overskuddet ditt. Så hvis du bruker så mye penger på å utstyre deg og at du ikke tjener noe, så betaler du heller ikke skatt av det. Men det er også ærlig. Vi selger jo sex for å tjene penger. Så, men det er også overskuddet du skal betale skatt av. Og oppdater jevnlig. Ikke spare opp alt og finne ut i september at ja, nå burde jeg kanskje organisere en skatt da. Begynne å organisere i begynnelsen av året. Og lag noen lister. Hvis ikke, så blir det her noen timer på jobb. det går det også, og vi er her for å hjelpe, men det gjør det litt for dere selv. Dette er litt... Var det... Ja. Her er et eksempel på hvordan jeg har organisert alt. Jeg tror den flaggen senere. Den skal ligge ute i salen nå. Så det er hele oversikten. Det er basically det skatteetaten spør om i slutten av året. Det er... Hva tjente du når? Hvor mye utgifter hadde du når? Hva er sluttresultatet? Så dette er det de spør om. Igjen, sånn som jeg har forstått det. Enda et eksempel på hvordan jeg har valgt å organisere inntekten min. Veldig enkelt. Du trenger ikke kassesystem, sånn som jeg har forstått det. Du trenger bare et sted der du vet hva du tjente når. Så jeg helt enkelt liste holder lenge. Så det er når du var på jobb, hva du gjorde når du var på jobb, og hva du tjente på den grunnen. That's it! Og her ser vi også at jeg har tatt med merverdiavgiften. Bare for å gjøre det enklere for meg selv på slutten av året. Ja. Det enkelt sagt, det er bedre å ha for mange tall på skjermen enn for lite. Det er å organisere for mye enn for lite, heter det. Et eksempel på hvordan jeg
har organisert utgiftene mine, hva slags tall jeg skriver opp og tar vare på. Så det litt sånn bare når, hva og hvor mye. Ikke være en del. Dette eksempelet ligger også ute, tror jeg. Det er verdt å merke seg hvis du skal betale, hvis du velger å betale merverdiavgift, hvis det er relevant for deg, så er det omtrent litt der på kvitteringer og sånn at merverdiavgiften plopper opp. Jeg kan også si at det er ofte forskjellige prosentsatte på merverdiavgifter på samme kjøp, så verdt å merke seg det. Her er enda et eksempel. Skal vi se at på det ene eksempelet mitt så betalte jeg 15% merverdiavgift, på det andre var det 25%. Så det er bare sånn som er verdt å merke seg til senere, fordi hvis du skal føre merverdiavgift, så er det forskjellige prosentsatser du fører opp etter. Og her har jeg sånne her, ja, her har jeg noen eksempler på utgifter som jeg har forstått at gir fradrag. Som jeg har ført for fradrag for hvert fall. Så det er leie av arbeidslokale for eksempel. Da er det hotell, Airbnb og leilighet kan du kreve fradrag for i skatteloven, men det er bare om det bare brukes til arbeid. Så hvis du bor der også, så nei, da er det ikke fradrag på det. Beklager. Reiseutgifter, tog, buss, fly, alt det der. Annonsering. De fleste av oss som selger sex har nettannonser noen dagen. Så da er det for eksempel Realize vårt. Hvis det er noen som printer ut bedriftskort og gir ut til kunder, så kan det også regnes som annonseringsavgift. Igjen, sånn som jeg forstår det. Ekspertpanelet må bare gjerne korrigere meg på det her senere. Betaler du noen for å lage en webside for deg? Fotograf? Skal du ha noen gode bilder? Trenger du noe nytt utstyr til jobben? Trenger du et nytt kamera, for eksempel, så du skal lage noen gode filmer? Det er utgift. Trenger du noen nye lektøy? De blir jo ødelagt av det. Så, ja. Nye antrekt, arbeidstelefon. Alt da utstyr du trenger for å gjøre jobben din, rett og slett. Kan kreve fradragsgrunnlag, ja. Håper folk skjønner hva jeg sier. Er du på jobbreise til andre steder i landet, for eksempel, har du krav på noe som heter diettkostnad, så det er litt sånn spesielle regler for utgifter og sånn. Det er litt sånn, hvis du har tilgang på kokeapparat, så er det en dagskostnad. Hvis det ikke er det, så er det et annet beløp du har krav på om dagen. Ja. Det er litt sånn spesifikke regler, men det må du nesten sjekke selv, fordi jeg... Det er vanskelig. Ja, det er vanskelig, som det kom fra salen. Men det er litt sånn, ja, det er matutgifter. Og jeg tror jeg skal ta et spørsmål til ekspertpanelet senere, for den kan vi diskutere litt også. Eneste unntak er alkohol, tror jeg. Jeg tror det var over 25% at du ikke har lov å kreve fradrag for. Husk også at hvis du betaler merverdiavgift, så har du krav på å få tilbakebetalt merverdiavgiften du betaler på utstyret. Som jeg viste seg, så er det merverdiavgiftsats på kvitteringene. Det er det du får tilbakebetalt hvis du betaler merverdiavgift på inntekten. Bare still spørsmål senere eller i mellomtida hvis det er veldig uklart også, for det kan bli det. Kan de egentlig kreve et avdrag for det her? Vel, det kommer veldig an på om myndighetene, hvordan de tolker hallikparagrafen, sånn som jeg forstår det dessverre, og andre lover rundt annonsering og litt sånn, men jeg mener at jeg har rett på fradrag når jeg er nødt til å betale skatt.
Derfor mener jeg at det riktig å fortelle dere at dere burde også kunne kreve fradrag for det. Så, det usikkerhet rundt det, bare så det jeg sagt, men ja, la oss regne på det vi vet, ikke det som vi ikke vet. Så jeg antar at dette det som loven til skatteetaten sier noe annet. Her hvordan jeg har valgt å organisere utgiftene mine. Det et helt enkelt Excel-ark, rett og slett. Og hvis noen lurer på hvorfor jeg har valgt å akkurat disse kategoriene, så det fordi at det det som skatteetaten spør etter når de ber deg fylle ut utgifter du har hatt, så det disse kategoriene de spør etter. Så helt enkelt Excel-ark med formel på slutten av arket som regner du ut for deg. Hvis noen vil ha det, så kan jeg legge ut banen for denne filen på nettet. Det ikke noe problem, det er sånn jeg har valgt å gjøre det, det sånn jeg kanskje vil anbefale andre å gjøre det også. Eksempel på hvordan merverdiavgift skjema ser ut. Enkelt forklart. Du skriver din omsetningen din der til du går over 50%. Nei, 50.000, da resten der. Alt av merverdiavgift på tjenestene våre, sånn som jeg skjønner det, 25%. Og her nede utgiftene du har, som har vært relevante for meg. Jeg vet ikke hvordan det hvis du har innførsel av undertøy som du selger brukt videre fra utlandet. Jeg vet faktisk ikke hvordan det Det her det som har vært relevant for meg igjen. Så hvis du skal organisere meg i avgift, så det sånn jeg har gjort det. Ikke ta alt på en gang, gjør litt og litt. Organisere det månedsvis, for de spør om etaten spør om en rapport 6 ganger i året på de 2 siste månedene, så det månedsvis de spør etter. Inntekten din betaler du da alltid 25% på, sånn som jeg skjønner det hvertfall. Og utgiftene kommer i disse gruppene. 6-12, 15 og 25%. Det de feltene du fyller ut når du fører opp dette. Så overnatting, vanligvis 6% med verdigift. Airbnb får du ikke se momsen du betaler på kvitteringen dessverre. Så det får du ikke tilbakebetalt med verdigift. Det litt kjipt, men sånn det. Offentlig transport, tog, alt det 12%. Mat vanligvis på 5%. Bortsett fra hvis du spiser det inne på restauranter, da regnes det som en tjeneste, derfor det 25%. Og alt annet 25%. Hold daglig vedlikehold. Ta litt hver dag, hvis du har en utgift, før det opp i det lille skjemaet ditt. Og behold alle kriteriene, hvis ikke så får du ikke fradrag for det. Behold alt. Så her her jeg har valgt å føre det inn på Skatteetatens hjemmeside. Det her rett og slett den siden du går inn på når du skal redigere skattekortet. Nederst på siden er det en sånn liten fin felt som heter næring. Hvis du trykker på her da, på legge til næring, så finner vi opp en fantastisk liste av andre inntektsgrunnlag vi har. Og jeg har da valgt å føre det inn under annen. Det det jeg har tolket som at det passer best for salg av 6. Da kommer den her opp, og da fyller du bare inn her. Overskudd av næring, og så tror jeg det kommer opp samme beløp her også. Det kan vi ta senere hvorfor det kommer opp to steder, men det er helt vanlig altså. Sånn ser forskuddsskatten ut når du får den på post i alt inn i innboksen.
Så det er ikke noe skummelere enn det, akkurat som en helt vanlig regning. Betalingsdato, KID-nummer, bankkontonummer, alt det. Så, sånn ser den ut. Det er ikke noe skummelere enn det. Og her er hvor det kommer på skattemeldingen. Post 162 og 276. Ser vi at det beløpet, det er inntektene mine fra sekssalg i, jeg tror det, det er det som er overskuddet fra sekssalg i 2019 for meg. Jeg er ganske sikker på at det var det var. Og sånne ekstra tips er å lage en egen konto for skatt og merverdiavgift. Hvis du nå velger å betale skatt. For det er, det tror jeg er sånn gratis tips du får også når du begynner det her. Det er å, for ja, skatt og merverdiavgift, det er egentlig penger som du har tjent som du ikke eier. Så det kan du like godt sette over på en annen konto. Sånn at du ikke er uheldig og tror at det er penger du har og bruker dem. Så ja, ha en egen konto der du fører over til skatt og merverdiavgift, så har du den kun for det. Det er et sånn greit tips fra meg. Så litt sånn sammendrag kan vi si at det er bedre å vite for mye enn for lite når det kommer til skatt. For plutselig så kommer det noen og sier hei hei, vi skal ha den infoen her. Da er det greit å ha oversikten over det i stedet for å måtte grave og leite. Gjør litt hver dag, ikke bli overveldet på slutten av året, og ring og be om hjelp. Fun fact, tidligere i år så holdt jeg på å få en skattesmell på en del tusen fordi jeg hadde misforstått reglene rundt hvorvidt det ble skattet av noen penger som jeg hadde fått inn på konto automatisk. Så så den den hva heter det? Den straffeskatten da, en ekstra tilleggsskatt. Nemlig tilleggsskatten. Den den slapp jeg faktisk. Eller nei, det er ikke. Det er den du får ekstra når du betaler alt for sent. Så den nemlig rentene, nemlig rentene på skatten, de slapp jeg fordi at de slapp jeg å betale, fordi at de kunne se tilbake til at jeg hadde ringt og spurt om skatt mange ganger før, så får de hvis de får et bilde at du ikke er en skatteekspert, at du spør mye om skatt, så er det noe som kan redde deg fra en liten skattesmell senere. Og bedre å overvurdere det du kommer til å tjene enn å få baksmell senere. Opprett en svart konto som jeg viste. Og så tenkte jeg skulle avslutte på Brønnøysunds. Ja, hvis du hvis du velger å opprette firma på salg av sex og tenker at jeg føler at det er riktig for meg, så er det som det kommer til å se ut i offentlige registre. Så det er, dette er mitt enkeltpersonsforetak, sånn som det ser ut offentlig. Så tenker jeg at ekspertpanelet kan få snakke litt nå, og så